Gå an dagen eller sånn. Alt deilig å få et gå an dag eller en gå an morgen da man kommer og samles her. Jeg vet ikke om de kjenner navnet Edward Kimball. Fleste av dere har omgått hørt om ham. Jeg vet ikke om de kjenner navnet Mrs. Cook. Fleste av dere har omgått hørt om henne. Edward Kimball var en sundagsskolelærer i Chicago. Og han fikk en særlig hjerte for en ung dronje som var i hans sundagsskoleklasse som var rettelig og styrlig. Alltid han drongeren som bæsteist mest og mest trobeleger av. Og herren leie Kimball hjerte at bia særlig nek for sin dronjen og eisne at lute evangelievinen så han kunne kjenne Jesus som sin frelsere. Hvis drongeren at han skulle til å arbeide tja en skomakere og en liten skure, en liten handle som ikke selte skrekvar, men reparerer skrekvar. Og hvis en smadrongeren hei som arbeid at ta skrekvarne var litt nær at repareras, så pusset han der. Han løs langer atter i hesten her lilla skuren. Og en dag så kommer Kimball inn i etter arbeidsplasset inn til skomakeren og spyr om han kan hitte en av lilla dronjen. Og han fer atter og han sedes nye vinen, han forteller honom evangeliet som han i mengan fortalt honom før. Men hese før var det et eller annet som gjør det og i løyven til sin unga dronjen at han tar bager bak disse nye vi stålen her som han på seg skrekvar og hessen lille drongeren gav sitt liv til Jesus. Som drongeren ble tannarengur, så begynte han at predike evangeliet. Og han rønte så vel som han kunne, tjekk ikke så reallig vel, selv om han hei gaven der, og ta la ugenom. Men det var akkurat som at det var et eller annet som manglet i sånne unga dronjen, eller nå unga mannen. Og ta Miss Cooks kommet inn i hans liv. Og nå han pastor av ungdomsarbeidet og en sankumme og predikar eisen i evangeliet. Og Miss Cooks, hun hikker inn i livet hos dronjen, og hun sier at til deil at sutja det røyna, og du hever gaven der, men du mangler nægge inn. Og hun sier ved dronjen at han har et møte, halvdare ungdomsmøte, kan du komme heim til min i vikene, og komme inn i køkken til mer. Og hvis noen dronker, han sier, ja, det kan det godt. Og hva det må det være? Det skal du få vite, ta i det kommer. Så dronkeren han benker på midt i vike, og han kommer inn i køkken til Miss Cooks. Og Miss Cooks hikker på den unge dronken, eller unge mannen, og sier vi han, jeg så glad for denne branden som det er for Jesus, og så villig du at lute evangeliet her som du kommer, og veisen jeg predikar det. Men jeg halte at hun mangler noe. Og hans unge dronker han hikker på han og sier, hva mangler jeg? Hun sier, jeg halte at du mangler kraft andans ut av liv. Kan jeg slippe bia for det? Og hvis noen med han sier, ja, altså, hvis du god til noe mer at gjøre mer, så er det totalt åpen for det at du bia for mer. Og Miss Cooks og hans unge med de bøtter seg nye ved køksbordet. Nye en stål, og her litter Miss Cooks, en eldre kvinne, hendene iver henne, unge mannen, og hun sier, og Jesus har navnet bia om kraft andans skal komme iver henda mannen og at hun skal lytte han opp til å bliva en evangelist og Jesus er navnet. Hvis unge mævren han fyrir sted og han føler pura unge. Her hender unge tjanen. Han begynner å predika. Vet du hos mævren Dwight L. Moody.
den kjentaste og største predikermæveren i 19. øld. Ikke bare i Amerika, men atlan den kristna heimen. Og Moody skriver sjálfur såleis at jeg var sånn frustreret av bønnen som Cooks lunge, tog at jeg rønte å predika og jeg leide etter disse kraftene som hun har bygget innom mitt liv, men jeg følte at det manglet i stadigvæk nægget. Så sier han, en dag ta og jeg har prætika i en av som bor i Amerika. Og jeg gikk av vei heim fra møten matter, gikk ensam av gøten, og nå følger jeg knappelig. At nægge hendur, og at Herrans, det Heilaga Andans fytling og kraft begynner å komme inn i mitt liv. Og så sier han såleis, det var som om olja og salving andans rann i meg. Jeg rann inn i en lilla sujegøde, for jeg ikke skulle sutja meg, og her litt i hendene mot himmelen, og jeg røpte til Herren. Her sier årene, «Å Gud, let henne salving, let henne kraft være verande i meg, og om ikke, let meg så dødja nå.» Så sier han, og jeg får henne, og jeg prediker det så mot helene, Ønsken moner av matene de taler på, eller årene som brukte. Men her var en utrolig moner til salving andans vær her. Vi kattlet til en overnaturlig dimensjon i akkurat liv. Det andalige livet og det kristne livet eier ikke at være dett og tungt og avvokset lest. Vi kunne ikke gjøre utan Heilaga Andan i akkurat liv. Vi kunne ikke gjøre utan kraft andans i akkurat liv. De gjør dere lysendre av godfrøye, bare så vi kan få noen steiner på plass. Ta ut og gjøre ditt liv til Jesus, og du blir frelster, så får en endurføying fram i ditt liv. Du blir baden Guds. Og i tog samme løtene som det hender, teker Heilaga Anden bosted i ditt liv. Han teker bosted i ditt liv. Det den støvan, posisjonella støvan som du har så i, at du har badengods, til at Heilaga Anden har nå innsikket til, og det som det er feir fyr. Men, jeg kommer til Jesus, til 2 ting som hender alltid da vi kommer til Jesus. Til det at vi kommer til Jesus, vi trygg, vi lyder av det verste som han har gjort, men til etter træt. Og det at vi venter vi. Det trygg og omvending alltid som stander sammen i skriften om tar vi til evangeliet. Så at blive en tryggvand betyr at jeg finner fyrirgjeving syndene og gode kommer inn mot liv, men omvendingen betyr at nå skal jeg og i andans kraft liva såleis at jeg vender vi fra ødlom som annars rener mot andre liv og kraft og styrke hans her i min liv. For jeg kunne liva til livet og til kraftene som modig enn i seg finner fytling andans og kraft andans i okkara liv. Så posisjonelt vi i andan trygg og sikkert til at han har teget bostad i okken, men fytling andans og kraft andans avhengig av hvordan vi lever okkara liv som tryggvand. Kondisjonen i okkara liv. Og myndelagen som vi har som tryggvande, lika mykje undersendt han taler så litt ikke, men bare at du kommer inn i et rom, eller den kraften som strålar fra ter, totalt avhengig av hvordan nek filter du erst av andagods, hvordan intimur du erst vi andagods, hvordan nek plass Heilaga Anden fær og
rum til djever honom og i tøynum liv. God brukar ikke med vi nekrar slagkraft utan Heilaga Andan. Det er okra livskjelda. Og allikevel anden han er tru endene som vi minst taler om hva skjer i okra sysklen. Francis Chan skrev en bok som heter The Forgotten God. Hvor han tåsar om hvordan vesterlandske kristendommer har totalt ignorera tutningen av Heilaga Andan. Og han sier livet i okra livet vi tror for eie er kunne hava en slagkraft i okra samfunnet som sikkert. Flere spyrir med mennkene, vi spyrir eisne spørningen, hvor suttja vi ikke meire even naturlige ting henda i okra liven og okra samkommun. Hvor vera flere folk ikke grødd. Hvor vera folk ikke radikalt omvendt. Hvor er det ikke naturligt for oss at suttja ta vi til å ha forbund, eller hva det så er, eller to gonger ned i SMS, og onker sier vi det, kan så ligge be for meg, og to legger hendene av personen, og han blir grødder av stenen. Hvor suttja vi det ikke til? Hvor suttja vi det ikke even naturlige ting henta, som apostelsøen er full av fra byrjan til enda, av folk som fylltes ved Jesus, og var full av andanskraft. Det var en naturlig partur av dette livet. Og vi tenker at her sånn å lese det som om at det var noe som hendte da i god var unger og gående. Men nå er det sånn jeg argingen at han orsker ikke å være mer. Og han er akkurat den samme i det. A.W. Tozer sier det såleis. Greia læreren i skriften om at verskods vil best utint vid kraft og salving andans sera torfer for en menneske å godtaka. Tog at det en sannleik som frustrerer okken. Det frustrerer okken holdslige langsel etter at få ekne ære for det som gjør. At få ekne heier og viring fra øren. Og han sier videre at god for ångan du er bruka til næka som helst og i sin rujtje som hever han avverskan. Hvis du gjerst her vi tog fri eia er få ærena og heieren sjølver eller sjølv for det. Ångan du. God gjer bæra sitt versk og i jøkken til mennesker som fyllt ved hans ande og hans kraft. Vi tog fri eia at det som verer ut into jøkken tar liv bæra kan pekas til Heilaga Andan og gjøre honom ærena for det som i meg selv alls ikke kan gjøre. Vi har bruk for det jeg skilja hvor Heilaga Anden er. La meg lese noen vers 4 som er vært pura naturlig for oss. Jeg suttja i okra samkommun fra Apostelsønnen kapittel 2 vers 16. Her stender såleis, så skal vera av syste døven, sier god. Hva er det syste døven i Nye Testamentet? Det er tøyen som vi lever i just nå, samkommet tøyen. Så det skal være av syste døven, sier god, at jeg skal uthedla av andamøynen iver alt holdt. Siner og dødertikkere skulle profetera. Henne unge tjatikken skulle suttje sjåner, og henne gamle tjatikken skulle hava dreimer. Ja, det så det trælermøyner og trælkvinnermøyner skal jeg av teimendøven uthedla av andamøynen iver teg, så de skulle profetera. God hever sjåna fyrir tæra mer. Egnon og kvarjon, eisen til en unge som sitter her. Det er så deilig å se det. Fantastisk. Eisen bøtten som er i sundagsskolen, det er som kjenner Jesus. At det er en naturlig partur for oss. Er profetera. Hva er det å profetera? Det er at Guds
komme ut og gjøre min munn og tale inn i omstøver her som er. Det skal være naturlig for meg, alle sånne som kommer, lika så naturligt som man snackar om väckre, att det flyter ut genom min mun att tala om Jesus. Äldre, fra de äldsta till den yngsta. Fra de som har mest makt till den som har minst makt görs sig. God ger ödlon lyka. Och det är naturligt för oss att vittna. Det är naturligt för oss att situationer, visioner om vad Gud kan göra i hans land och i livet och hemma som lever samman vi. Det är naturligt för oss som tycker att drömmar. Så jag säger vakna i morgonen så kan jag säga Gud har givet mig en dröm. Han uppenbarar en nära för mig och är lot till det. Och tar vi höra och ta som jag säger, flera dagar nog så säger nu att alltså, nu är jag kan alltså bli en pens. Jag är en gammal goer bror som hittar att skriften och jag säger heter det här som Bibeln lärer. Lika mycket kaffe etikett vi ser av. Bibeln är full av hästen. Men grunden för det är att det inte sucha det som en naturlig part av åkara gerande steg är att vi glömmer att självt vi är döpt och hela andan och är frälst så manglar vi Kraft Andans i åkara liv. Och han kommer bara i jöknen att bli bevuster om det i min liv och söka hans intimitet till Jesus säger och jag säger till sista talet att det är färre men sänder en lycka som är tilltickare som ska vara vittikon och ska vara utikon. Och det intima livet vid hela andan är det som vi är totalt avhängiga av och göra livet om vi skulle ha en slagkraft som tryckande folk. Och så spyr jag vid, hur så jag inte andan gärna näga? Tror jag vid är så komfortabel att han är ångande bruk för det. Eller vidare ångande bruk för det. Han säger kraft. Det är då vi tar så säger det samma han är sån där. Att om Jesus tog hela andan borstor ur hjörnet bara nu så är samkomman och kristen i Västerheimen livet akkurat som de gör det i åren. Vi sina möten och sina programmen och sina visionen och sina strategien. Tror jag att mest av det som vi gör har vi slett inte bruk för det hela andans kraft. Tror jag att det är inte väldigt dröve som krävs det av oss och det som vi gör. Det kostar oss inte något väldigt. Grunden för att vi sitter hela andan så aktiva i apostelsönen är till att de riskerar av livet. De riskerar av familjerna. De riskerar av arbeid. De riskerar av sitt omdöme. Och de var totalt avhängiga att det må vara en nytt kraft som kommer in i mitt liv att leia mig i djöknen det som är kallat över till. Så vad är det i Náðilívið? Røðin är i Náðilívið. Vad är Náðilívið? Vi tar sånn det. Vi tar som vad Jesus är versk är i Náðilívið. Vi börjar att ta oss henne som helig andan. Det som jag vill säga det är att Náðilívið är en som vill fyljas i fotospåren Jesus är. Han säger som bär krossen av sin herren. Kan bära livast. Hvis vi kommer inn i et innerligt forhold ved hele anden. Og det første som hele anden gjør og i akkurat livet, det som trøster inn i verden, det første som han gjør, det er at han gjør oss kraft til hvert at være vittner om hvor Jesus Kristus er. Apostel som han 1:8. Da Jesus er opprisen fra henne deg og lærersvennerne spyr, dette nå tøyen ta i to for at grunta til rykje? Det er stadig i sånne materiella rykjen. Og Jesus sier, nei, det er ikke ferdig til den. Men de skulle få kraft. Ta og i hele anden kommer i vidikken. Og de skulle være vittnemøyne i Jerusalem,
og i Samaria, og i Judea, og lyga til enda gjerrener. Høveskattlet og i nøye løyvenen, første prioriteten i nøye løyvenen at være et vittne for Jesus Kristus, her som kommet. Lyga mykje hver det som oftast det ikke i åren bare, men i måten vi lever på. Det så mange ganger i høyre folk sier om okken tryggvande, at vi høyre ikke hver det sier for måten til livet. Det ungen moner av okken, og dem som ikke hører Jesus til, og det eier ikke at være så. Vi kallet til noe større, vi kallet til noe mer, vi kallet til noe som ut okkara fysiske og salalige og andalige styrke i okken sjalven. Totalt avhengig av 3 personer, 3 andre som har tidligere bostad i okken, vi tog fri eia, at gjøre okken til kraften som skal til, at vi her som vi kommer her ved denne averskan, som en positiv og omvendende averskan for Jesus Kristus. Og året kraft av griskon året dynamis, som året dynamitt kommer fra. Og vi som, hadde man jo året, at jeg sier, vi som arbeider med dynamitt, men jeg arbeider ikke med tøysleie av dynamitt. Jeg arbeider med en øren dynamitt, som gjør bare nå. Men de som arbeider med dynamitt, og de borer ned i hettelene, og stoer dynamitten ned i her, hva hender? Ta ut de trøste av knøtten, så fer kletteren i sår innanifra. Til det først inn i kjettene, og bryter han innanifra og ut. Til såleis mennesker være ombrøtt. God borer inn i kjettene av okken, inn i det innaste, inn i som börjar det första talen så röjnar vi in i kolittis som det djupsta. Ur budgen ska flåta ut livande vatten. Härifrån bröstar Heilaga Anden styrkorna och krafterna in i våra liv, så jag säger att ta och vid få höve är vittna för Jesus. Så det ikke tog at jeg benchen, og kanskje det her en fysisk, men henda kraften som gjør meg naturlig kraft. Gjør meg eisen i årene at sia vi rett her tog, og slagkraftene til å gjøre mon her som kommet. Samkommande første i Jerusalem, de så fram til den dagen til Anden skulle komme. Vi leser at Johannes døypare lovar at Heilaga Anden skulle komme, og Johannes 3. Jesus sier eisen at talsmauren færa komme. Jesus sier i kapittel 1 i Apostelsene, om ikke negadier, så fer Heilaga Anden komme i vidikon. Og i Apostelsene 2 kommer han. Og hva hendte? De finner i naturlig kraft at hele tungemalen som var i Jerusalem samlet til høgtøyene ta. Hva betyr det? Bortsett fra at even naturlig er god gjør det bare såleis et nytt mål å ta seg, og forresten, det rettelig vanlig at det hender kring heimen og det. At onker som bruk for det under en trobåre, eller onker som arbeider i en land hvor det slett ikke doa målet, og det kommer inn i en situasjon hvor det totalt lastfast, og er ønsken å hjelpe dem, at god gjør dem til tungemålet flåtande, og de kunne ta seg til søva at den søva, som vi hører om det. Så det even naturliga dimensionen pura normal her som det kostar å fylse Jesus en ega. Men hva andre lærer vi fra oss her? Det som jeg hadde vil lære fra øtnelsene imes og tungemalen, og det er sånn at vi hører så folkene tale av akkurat tungemalet. Det betyr, halde jeg, eller den kurser anvender det såleis, at i salen her, og til som ikke sjónvarp, her som de sitter, hever to gongt inn i tøyna mentan i tøyn kultur, eller subkultur i det første kulturen. De som arbeider i ubyggving, de som arbeider i ombord skipen, eller de som handverskere, eller de som sitter av kontoren, eller de som lærere, eller hva det som skal være. De har så imenske submentane og i første mentane, og de doa til målet.
som tøyn mentan tåsar. Og hele anden djevet her styrke ui tøy mentan som tøy befinner de ui, og en eller annen hatt ui tøy maten at nå at tei menneskene og tei slæge menneskene på vi teimen årene som han djevet her tar to kjarver nok og tørst intime nok for hele andan å si tale ut her beint. Det det som hele anden kallar okken gjør. De fire gav seg til at hele anden skulle komme. Vi leser om at de levde og lyttende til Jesus Kristus. Vi gjør når de levde i omvending. Ta vi synd som i nøkker lov, venda vi fra synd. Ta vi fettla, reisa vi dokken oppat og halda av genga. Til trygg og omvending til andale løyve. Til takten tar vi genga. Trygg og omvending. Trygg og omvending. Lyder at det som Herren gjør, men vender vi til ikke nega sagt. Trygg og omvending. Alt løyve i jøknum. Så at nødsk kraft kan komme inn alle tøyene. Og vi liva ut lyttene til Jesus, som vi leser om i Apostelsønne kapittel 1. Og eisene til helt og saman i einleika. De var imisk. Men de hørte einleika som det snuer seg om en person. Og han Jesus Kristus. Det standa vi saman om. De boa eisne saman. Og tar ikke moner av mannen og kvinnen i første samkommende. Og i første samkommende. Menn og kvinner saman. Og ikke separasjon. Og jeg har ikke tøyet ferdig inn i hva hender så i jøkken apostelsøene. Det så utrolig nekv. Men hele anden utløste kraftene kalla mennesker i rom fra deg til liv. Hele anden utløste kraftene ta i det prædike evangeliet kjalt farsierne og tar mest kritiske bøkte sånne knø for i krossen. Hele anden han utløste kraftene ta i største morderne ødlån som vil utrota samkomna. Knappla en dag møter Jesus av ved Damaskus. Og han sier, Saul, Saul, hvor søker du at mer? Og hele anden kommer iver han, og han reiser han opp, og han fer en nødja kraft som kjent i hans liv, lyka til han døye i Rom, og i år 8-trus, da han mistet sitt høtt for navn Jesus er skuld. En maur som er her, og en kvinna som er her, ikke rødt for nøkron. Til at jeg vita, at ta i livet livet her, så klingar han røtten stadvek om han som er her og tale om mitt liv. Jesus Kristus, som er den eneste som kan brøyta mennesker. Men for at vi skulle ha kraften av oss om han, så må vi daglig lade oss fytle av hele andan. Paulus svarer om det, lade oss fytle, lade oss avhaldende fytle av hele andan. Det betyr at liv og en samfunn i han og en bevissthet om hele andan i min liv. Når morgen tar jeg vakne, så kan jeg si hele andre, touch det fire, at du ikke bare bor i meg, men du hever alle de kraftene som jeg har bruk for til å kunne være vittne for til i det. Vil du komme inn i mitt liv i det? At du er det? Og jeg har nødgjøn gjør meg kraftene til å ta seg inn i eller være nægge fire til menneskene som er møte i det. Handanbønnen kvann morgen. Som jeg har sagt, jeg tar ikke alltid et glas om morgenen og drekker det, tog hans nøye nødt kvenna morgen. Så kjære tid, jeg vet at det skal ende her. Men for at enda vi er sånn ivast omgående i at du gjevet et liv til Jesus, så er du frelst. Og så er du frelstur. Ta du kommer til han, og du gjør dine synd, og du sier, Jesus, vil du komme inn, og jeg tar deg for at du døyer for mine synd. Så vil du føtter av nødgjøn, så det er så einfalt som det. Og hele andre tenker bostad ut her, og han innsikler det, som søgn. Det er å være omgående tid fra det. Omgående. Det er en posisjon. Men vil du bevisst sammen med meg be at hukse eisene om
året omvending. Ikke bare trygg, men omvending. Det det som hender sammen vid trønne, og anledningen. Men min oppgave at være bevisst om at Heilaga Anden, som sin utrolig gentlemaveren, det som person, han så ringer at få fædre på en måte. Færen til at jeg har det konseptet av Jesus være menneske og være menneske. Heilaga Anden til akkurat som du vet ikke hva han kommer fra, du vet ikke hva han fer, men du vet at han der, så vet du, han her. Og næsta talen kommer, da jeg kommer etter en av her, hvis det være avvokst andans til livet. Samtidig som det har kraftene, så Heilaga Anden eisen til verska at skapa en karakter ut der, som en stol og en murer til den vittnesbord som du tåser. Såleis at ta du tåser om Jesus, så jeg mennesker at det ikke bare ord som du sier, til at avvoksen til liv, maten du erste på, kjenter av til livene som Heilaga Anden legger inn i tøtt liv. Så ser man vi mer. Vi det kvile i tikkere frelse. Kvile i tikkere endeføring. Og nå skal jeg lukke ansett hvordan sier neste setningen, men jeg husker han gjør noen. Men ikke kvile i. Og her også på en dona måte, at halte så ordner han rest. Det en avgjør som jeg tar ikke kvendt det, at livet andan og lad meg fytle av honom, for jeg får at jeg slagkraften og de kraftene som bare han kan gjøre, til bare han ærene. Og etter sett. Og jeg har sagt at jeg har gjort alle årene, jeg har steget hele sammen med løftene. Og det at motivasjonen til alt dette grunnet av i karlægene for det som han langt har gjort for det. Og ikke i 8-4 at du håper at vi gjør noe god versk for han har blitt bedre vidt. Han så god vidt som han kan. Ikke livet i 8. Ikke færre at du til lovene og røyne at gjøre ting og i vånen om at du helder at så for alt har blitt bedre. Liv og kvil og i hesen at han har gjort alt for det. Han hugger det av sin sånne, og han sier, det godt nok. Og da jeg til hans sånne, så ser han det som han ser sin sånn. Og da jeg fytlet det ved karlæga, da jeg fytlet det ved glede, da jeg fytlet det ved måte. Men minst eisen tar til at han sier, Heilaga Anden i fotlare kraft til tynna tjeneste. Men du først bare vi at se det stikkontaktene, og hvis du kaller det såleis ui Heilaga Anden og let hans kraft fløyma inn i ditt liv. Om vi slik mennesker, ødle av oss, først og fremst sjølver, så vi øttaleis om vi totalt være utstryka i okra samfunnet og ønske vil ha nægget vi okra gjøre. Og standa vi sammen og tåre at hava rødt inn i dette samfunnet som gonger bant ned etter måte myskrenom. Tåre vi at hava rødt så trykk vi på at en vent for å komme ui. Og tjonabånd vil bjerga i. Bøden vil bjerga i. Og det har en sikk nok nødl. Og giv jokken det som han vil så fegen giv jokken. Og til meir av synen heilaga anda som bor i jokken og fyller jokken og giv jokken kraft. Skal vi be sammen? Her i mitt liv først og fremst atla til å være vittne om det. Og bare at den oppgaven omøvelig om vi skal gjøre det ekne kraft.
Så jeg testar fire herre at hver for du byr og gjør neka, så gjør du eisne og alt det her, som vi har bruk fire til dess at gjøre det. Og da du sier, de skulle være vittnemøyne, så sier du eisne, og de skulle få kraft. Ta i hele anden, personeren, kommer. De unge tykkere skulle profetere. De eldre skulle suttje sjåner. Træler og trælkvinner skulle drømme drømmer. Det even naturlig å være en partur av min gjerande steg. Jeg suttje folk frelst, jeg suttje folk grødd, jeg suttje familier endrøster, jeg suttje tjun komme sammen etter, jeg suttje bøtten være bjerget fra tjupare depresjon og tjupare vreie være løst opp. Til en even naturlig kraft flyter inn i akkurat samfunnet. Men vi er anbøyende til å gjøre det møvlet. Og til å be for at først ulet som sitter her i det vil rense og gjørs klart til å bære de kraftene som bærer god og i jøkken til uletene kan øse iver akkurat land og akkurat folk. Og i Jesus navn. Amen. Amen.